Ja, først og fremst takke for invitasjonen til å komme her og fortelle om Big Bang. Dette er jo, står i hvert fall i undertitlen, et møte for å feire vitenskap. Og det jeg skal snakke om her, synes jeg det er grunn til å feire. Big Bang-modellen, som gir oss en noenlunde konsistent og presis beskrivelse av universets historie gjennom 14 milliarder år, er en av de store bragdene til menneskeheten, vil jeg si. Likevel så er det jo en del motforestillinger mot den, som jeg møter fra tid til annen. Senest i går så kunne jeg lese i nettavisen om en mann et eller annet sted i Norge som hadde kommet fram til at Einstein tok feil, og at lys ikke gikk med lysets hastighet bestandig, og at, som han sa, flere og flere forskere gikk over fra Big Bang-modellen til steady state-teorien. Jeg har ikke tenkt å si så mye om steady state og alternativer til Big Bang her. Det jeg har tenkt til er å forklare hvorfor vi som jobber med kosmologi mener at Big Bang er en god modell. Noen av mytene er jo at Big Bang var en svær eksplosjon, og at siden ingen vet hvordan eksplosjonen startet, hva det var som eksploderte, så må det være noe alvorlig gærent. Noe annet er at en annen forestilling av og til møter er at vi ikke har noe bevis for Big Bang, at det bare er en skrivebordsteori. Også en litt mer avansert motforestilling, nemlig at de to merkelige komponentene, som mange av dere sikkert har hørt om, mørk materie og mørk energi, det ene trenger vi for å forklare en del ting når det gjelder galakser og galaksehoper og hvordan de oppfører seg. Og mørk energi trenger vi for å forklare at universet ser ut til å utvide seg fortere nå enn det gjorde før. Begge deler skal jeg komme tilbake til. At vi må ty til sånne ukjente stoffer er et tegn på at Big Bang-modellen er i alvorlig trøbbel, og at vi bør se etter noe annet. Alt dette her er feil, og jeg håper å forklare hvorfor i løpet av dette foredraget. Men først vil jeg vise et vakkert bilde. Dette her er det såkalte Hubble Ultra Deep Field. Det er et bilde som Hubble-romteleskopet tok ved å bare stå og peke mot et lite område på himmelen som ser helt mørkt ut for det blotte øyet. Stå og peke mot det området i flere dager, samle opp masse lys. Etter hvert som det samler opp mer lys, så kan det se stadig mer lysvake objekter. Og etter lang tid så produserte det da dette bildet her. Jeg har ikke noen aning om hvor mange galakser som er i dette bildet her, men det er mange. Nesten alle lysende flekker du ser i bildet her er en galakse. Altså et system av stjerner som vår Melkevei, med hundrevis av milliarder av stjerner i seg. Og dette er som sagt bare et lite utsnitt av himmelen. Så universet er ufattelig stort, og når vi ser på det bildet her, så ser det jo også ganske rotete og komplisert ut. Hvordan kan vi forklare at universet ser ut sånn som det her? Det er en av utfordringene som kosmologer har. Og til det så har vi altså Big Bang-modellen. Og hva sier Big Bang-modellen? Vel, den sier ikke at universet startet med en eksplosjon. Den sier bare at universet utvider seg. At universet en gang var mye mindre enn det er i dag, men så har det vokst fordi rommet mellom galaksene utvider seg. Så det er viktig å være klar over at modellen sier ikke at galaksene beveger seg vekk fra hverandre fordi de suser gjennom rommet. Den forteller oss er at det er rommet mellom galaksene selv som utvider seg. Så derfor så kan vi faktisk se at det er galakser som fjerner seg fra oss med hastigheter som er større enn lyshastigheten. Det er ikke noe problem for relativitetsteorien, fordi
fordi den sier bare noe om hvor fort ting får lov til å bevege seg gjennom rommet. Den sier ikke noe om hvor fort rommet selv får lov til å utvide seg. For å foregripe begivenhetene litt, så oppsummerer jeg her det vi vet om universets historie. Og for å starte så langt tilbake som vi kan gå, så er det viktig å merke seg at Big Bang-modellen sier ingenting om hvordan denne ekspansjonen jeg viste nå nettopp startet. Det kan man kanskje si en mangel, og vi skulle for så vidt gjerne visst hvordan den startet, men på samme måte som det ikke noe problem for evolusjon, at vi ikke vet nøyaktig hvordan livet på jorda begynte. Evolusjon en like god forklaring på alt vi ser rundt oss av levende organismer for det. Så Big Bang-modellen like god, selv om vi ikke kan si hvordan det hele begynte. Big Bang-modellen på en måte god på den måten at den forteller oss at forteller selv at veldig, veldig tidlig i universets historie så den ikke helt til å stole på. Fordi når den sier oss at når du går helt tilbake i begynnelsen så blir tettheten uendelig stor, og det et klart tegn på at modellen ikke kan brukes der. Men for å gå gjennom det dere ser her, når vi ser utover i universet, så ser vi også bakover i tid. Fordi lyset bruker tid på å nå oss. Og det lengste vi kan se tilbake i tid av praktiske grunner, til en epoke som fant sted da universet hadde ekspandert i omtrent 400 000 år. 380 000 år hvis man skal være så nøyaktig som det går an å være. Og det som skjedde da, det var at lys for første gang i universets historie kunne begynne å bevege seg fritt over store avstander. Før det så var universet som en svær tåke. Det bestod av frie elektroner og protoner, partikler med elektrisk ladning. Og elektriske ladninger vekselvirker med lys og gjør at lyset blir spredt stadig vekk og ikke kan bevege seg fritt uten å møte på hindringer stadig vekk. Men etter omtrent 400 000 år så letna tåka, og det lyset som kommer fra den epoken kaller vi for den kosmiske bakgrunnsstrålingen. Og som vi skal se, den et viktig indikasjon på at Big Bang-modellen har veldig mye for seg. Men vi kan også gjøre fornuftige gjetninger basert på modellen, basert på andre fornuftige fysiske teorier, og til og med gjetninger som kan støttes av observasjoner av universet i dag, om hva som skjedde før denne epoken. Og en ting som vi mener vi har grunn til å tro, at universet veldig, veldig tidlig i historien gjennomgikk en fase med veldig hurtig ekspansjon, som vi kaller for inflasjon. Jeg skal ikke si så veldig mye om det, men en viktig ting som vi mener skjedde i inflasjonsfasen var at det oppstod bitte små variasjoner i massetettheten i universet. Sånn at tettheten ikke var like høy overalt i universet. Og disse små ujevnhetene, de har senere vokst til å bli det vi ser av strukturer i universet. Så alt fra galakser og galaksehoper til mennesker og maur har sitt opphav i denne fasen tidlig i universets historie. Går vi fremover i tid, så har vi det som kalles for den mørke tidsalderen, The Dark Ages, fram til universet var noen 100 millioner år gammelt. Det som skjedde i den mørke tidsalderen var ikke stort annet enn at universet fortsatte å utvide seg, og at disse klumpene i massefordelingen begynte å vokse seg stadig større. Så at du etter 400 millioner år fikk dannet de første stjernene. Så har det gått slag i slag med dannelse av galakser og planeter og så videre. Til vi sitter her i dag og ser tilbake på
på det som har skjedd. Litt mer detaljert om universets historie. Det som fascinerende at når vi studerer den virkelig tidlige historien til universet, så forenes det teoriene for det veldig store og teoriene for de veldig små. Så at når universet var mindre enn et sekund gammelt, så bestod det stort sett av en suppe av de minste partiklene vi kjenner til. Og ved å bruke universet, så kan vi faktisk lære noe om hvordan elementærpartiklene oppfører seg. Omvendt kan vi også bruke kunnskapen som partikkelfysikerne kommer fram til i akseleratorene sine til å lære mer om de tidligste fasene av universets historie. Så det viktigste som jeg skal si litt mer om senere, det den fasen som betegnet i figuren her med synthesis of primordial helium, så dannelse av heliumkjerner. Det da universet var noen minutter gammelt, så hadde vi fått dannet de letteste grunnstoffene. Det en av de store triumfene til Big Bang-modellen, at vi kan bruke den til å regne ut mengdeforholdet mellom hydrogen og helium og andre lette grunnstoffer i universet, og teste det mot observasjoner. Og da viser det seg, skal vi se, at det stemmer forbløffende godt. Men før jeg går videre og ser på noen empiriske bevis for Big Bang-modellen, så vil jeg kort argumentere for at Big Bang-modellen burde vi forvente var måtte være ha noe med virkeligheten å gjøre, bare ut fra hva vi vet om hvordan tyngdekraften fungerer og litt sunn beskjedenhet. Fordi det noe vi vet om tyngdekraften, så det at den får ting til å falle. Slipper vi noe, så fyker det ikke oppover. Det blir ikke hengende i lufta, det faller til bakken. Videre, så har selv om vi til forskjellige tider i historien har fått det for oss at vi befinner oss i sentrum av universet, så har vi etter hvert lært at det ikke noen spesiell grunn til å tro at vi befinner oss på noe unikt sted. Det all mulig grunn til å tro at vi lever på et ganske vanlig sted i universet, og derfor at man skulle forvente at en som sitter og gjør de samme observasjonene som vi gjør fra en helt annen galakse, hvis det sitter en i Andromeda-galaksen og ser ut på universet, så ser ikke universet så veldig annerledes ut for vedkommende enn det gjør for oss. Og hvis det tilfelle, så betyr det at massen i universet mer eller mindre jevnt fordelt. Så selv om vi ser svære klumper som galakser og galaksehoper og større strukturer, så ville vi forvente at de statistiske egenskapene til universet de samme, uansett hvor du gjør observasjonene fra. Så hvis du tar en svær boks med sider på noen 100 millioner lysår og setter ned på forskjellige steder i universet og teller for eksempel opp hvor mange galakser som du får inn i boksen, så vil du forvente at det antallet varierer lite fra sted til sted. Og hvis det tilfelle at massen noenlunde jevnt fordelt og tyngdekraften får ting til å falle, så skjønner vi, hvis vi tenker oss litt om, at en sånn situasjon kan ikke være stabil. Hvis det omtrent like mye masse overalt, tyngdekraften alltid prøver å få ting til å dette sammen, så vil en sånn fordeling kollapse i løpet av forholdsvis kort tid. Så et sånt univers kan ikke være statisk. Da kan man jo lure på hvorfor i all verden kollapser ikke. Og det kan unngås hvis av en eller annen grunn disse galaksene hadde en fart vekk fra hverandre i utgangspunktet.
Da kunne du tenke deg at tyngdekraften ennå ikke hadde rukket å bremse dem opp og få dem til å begynne å dette sammen. Men det altså to muligheter. Enten så har tyngdekraften rukket å bremse dem opp sånn at de begynner å dette sammen, eller så de fremdeles på vei vekk fra hverandre. Og hvis universet var i ferd med å dette sammen, så ville vi ha merket det. Vi ville da ha sett at lyset fra galaksene var såkalt blåforsøvet. I praksis så kunne vi tenke oss at vi ville bli kokt i strålingen som kom fra universet rundt oss. Og det gjør vi ikke. Vi lever. Og det et tegn på at galaksene faktisk på vei vekk fra oss. Så ut fra hva vi vet om tyngdekraften, ut fra rimelige antakelser om hvordan universet ser ut, takk, så kan vi konkludere med at et eller annet som ligner på Big Bang-modellen burde være et sånt univers som vi befinner oss i. Men vi har observasjoner som bekrefter denne tankegangen nå. Her ser dere en berømt figur. Dette målinger som den amerikanske astronomen Edwin Hubble gjorde i 1929. Og det han gjorde var å måle avstanden til en del galakser. Avstanden markert langs x-aksen. Og så målte han hastigheten til galaksene, som avmerket langs y-aksen i figuren. Og det han la merke til var at de fleste galaksene så ut til å være på vei vekk fra oss. Og hva mer det så ut til at de galaksene som var lengst unna, også var de som beveget seg raskest vekk fra oss. Og ut fra det så konkluderte han med at alle galakser beveger seg vekk fra oss, eller ikke alle, men de som ligger langt nok unna i hvert fall, beveger seg vekk fra oss med en fart som proporsjonal med avstand. Det kalles Hubbles lov. Og hvis dere ser på figuren her, så Hubbles lov altså den rette, heltrukne linjen. Når du ser målingene hans, så kan man kanskje konkludere med at Hubble var en modig mann. For hvis han ikke hadde vært så snill å tegne inn en rett linje i figuren her, så det ikke sikkert at vi ville sett at de punktene skulle beskrives av en rett linje. Men senere målinger som vi har gjort, så dette målinger fram til midten av 1990-tallet, bekrefter Hubbles observasjoner. Her ser dere den samme type målinger. Galakser ut til avstander på noen hundre millioner lysår. Og Hubbles målinger, det de dere ser i den røde lille firkanten i hjørnet her. Så vi har nå testet hans observasjoner til mye, mye større avstander. Og det ser ut til å stemme, ut til noen hundre millioner lysår i hvert fall. Men som vi skal se senere, når vi går på enda høyere avstander, så har vi avvik, men det avvik som man bør forvente. Eller man bør forvente at det avvik, men man forventet ikke den type avvik som vi så. Men altså, vi har observert at universet utvider seg. Så det en viktig hjørnestein i Big Bang-modellen. Så skal man helst unngå å ha ligninger, men jeg ville ta med et par stykker for å forklare en viktig ting. Jeg nevnte til å begynne med at vi har noe som heter mørk materie og mørk energi. Og det to stoff som vi ikke helt vet hva er. Og da skulle man tro at det gjør
det, de tingene vi sier om universet tidlig I historien veldig usikre. Men det ikke tilfelle, fordi mørk materie og mørk energi spiller ingen rolle når vi går langt tilbake I universets historie. Hubble observerte som sagt at universet utvider seg. Det betyr at når vi går bakover I tid, så blir universet mindre, det blir tettere. Og så det sånn at massetettheten, hvis vi antar at massen konstant, så avtar den med volymet. Hvis vi beskriver universets størrelse med bokstaven A, sånn at A en størrelse som øker med tiden, og som blir mindre når vi går bakover I tid, så vil tettheten av masse gå som en del på A I tredje. A I tredje, fordi volym en lengde opphøyd I tredje. Så massetettheten, når vi går bakover I tid, så øker den, fordi A blir mindre. Universet var mindre før. Men hvis universet inneholder ikke bare masse, det inneholder også stråling, denne kosmiske bakgrunnsstrålingen som jeg nevnte til å begynne med. Og tettheten av den, den bærer også en energi, og tettheten av den energien avtar ikke som volymet, men som volymet ganget med en faktor til, som skyldes at etter hvert som universet utvider seg, så blir bølgelengden til den strålingen strukket, og energien til elektromagnetisk stråling avtar når bølgelengden øker. Så på grunn av de to tingene, at volumet til universet blir større, men samtidig så blir bølgelengden til strålingen strukket, sånn at energien til strålingen avtar på grunn av det også, så vil strålingstettheten gå som en del på A I fjerde. Det en faktor A I tredje kommer fra volymet, en faktor A kommer fra at bølgelengden øker. Men det betyr at når vi går bakover I tid, så øker strålingstettheten raskere enn tettheten av masse. Så når vi går langt tilbake I universets historie, så vil vi til slutt komme til et punkt hvor det var strålingen som dominerte. Og det var det som var det viktigste bidraget til totale energien til universet. Og det den totale energien til universet som bestemmer hvor fort det utvider seg. Og dette betyr at når vi går langt tilbake I historien, så kommer vi til et punkt hvor mørk materie, hva nå enn det og mørk energi, hva nå enn det ikke spiller noen som helst rolle for de aller, aller fleste ting. De første 50 000 årene av universets historie, viser det seg, var det stråling som dominerte. Vi kan bare glemme mørk materie og mørk energi, og vi har ganske god kontroll over hva som fantes I universet, og hva som skjedde da. Så en av de epokene som vi kjenner best til, og kan vet mest om, en av de tidligste epokene I universets historie. Denne epoken fra universet var noen sekunder gammelt til det var noen minutter gammelt. Da var forholdene I universet ikke så veldig ulikt I temperatur og tetthet. Det forholdene I det indre av en stjerne. Og I det indre av en stjerne så vet vi at det lages energi ved fusjon av hydrogen til helium. Da får man også dannet et tyngre grunnstoff av et lettere og frigjort energi på samme tid. I det tidlige univers på samme måte så fikk vi dannet de letteste grunnstoffene. Dette kan vi regne ut. Kan sette opp modeller for hvordan universet var da, og så vet vi en god del om hvordan atomkjerner og protoner og nøytroner, andre partikler, oppfører seg under sånne forhold ut fra eksperimenter I laboratorier. Vi kan sette opp modeller og regne på dette her. De første som begynte å gjøre dette her var to amerikanere, Ralph Alpher og Robert Herman, på slutten av 1940-tallet og begynnelsen av 1950-tallet. De beregningene de gjorde har senere blitt utvidet, og vi har I dag et ganske godt og presist bilde av hva som skjedde I denne epoken.
Det kan regne ut mengdeforholdet av helium, av beryllium og litium. Men så, fordi universet stadig utvider seg, blir kaldere, så det grenser for hvor lenge disse prosessene hvor du får dannet tyngre atomkjerner av dette kan pågå. Så etter noen få minutter så temperaturen for lav og tettheten for lav til at fusjonsreaksjoner kan foregå. Og vi sitter igjen med det som har blitt dannet av grunnstoffer i løpet av de første få minuttene. Men disse beregningene, og det viktig, kan vi teste. Vi kan se på svære gassskyer som finnes milliarder av lysår unna, se på mengdeforholdet av lette grunnstoffer i de, og teste de mot beregningene våre. Og det viser seg at de stemmer forbløffende godt. For eksempel så kan vi regne ut at mengdeforholdet mellom helium 4 og hydrogen skal være noe sånt som at det skal være 24% helium, 75% hydrogen. Og når vi går ut og måler, så stemmer det forbløffende godt. Så vi kan altså bruke Big Bang-modellen til å regne på ting som foregikk da universet bare var noen minutter gammelt, og disse beregningene stemmer med observasjoner. Det en av de store triumfene til Big Bang-modellen. Da Alfred og Herman gjorde de første beregningene av denne såkalte nukleosyntesen i slutten av 40-årene, så oppdaget de noe annet. De oppdaget at modellen deres sa at de også skulle sitte igjen med en rest av elektromagnetisk stråling etter at disse fusjonsprosessene var over. Og denne elektromagnetiske strålingen skulle være jevn, fylle hele universet, og ut fra riktig nok litt usikre input-tall i beregningene, så kunne de forutsi at den skulle ha en temperatur på noen få grader over det absolutte nullpunkt. Strålingen skulle være en såkalt sort legemestråling. Så det er veldig viktig å vite nøyaktig hva sort legemestråling er. Det man trenger å vite er at det er en veldig enkel form for stråling, som karakterisert ved en parameter, nemlig temperaturen. Hvis vi vet temperaturen til et sort legeme, eller til sort legemestråling, så vet vi alt som å vite om den strålingen. Vi vet for eksempel hvor mye energi den bærer på forskjellige bølgelengder. Så det var en forutsigelse som de gjorde. Dette var tidlig i kosmologiens historie, på slutten av 40-tallet. Og på den tiden var det ikke mange som tok kosmologi særlig alvorlig som en empirisk vitenskap. Og det var det gode grunner til, fordi det var veldig vanskelig å gjøre noen observasjoner som kunne skille mellom ulike modeller for hvordan universet skulle være. Så de beregningene til Alfred og Herman ble stort sett glemt. Helt til ved et lykketreff, to radioastronomer, Penzias og Wilson, i 1965 oppdaget den kosmiske bakgrunnsstrålingen, som var nettopp det Alfred og Herman hadde funnet teoretisk i sine beregninger. Den kosmiske bakgrunnsstrålingen, som også den eldste resten av Big Bang som vi kan se, ble oppdaget og har senere blitt studert grundig. Og på slutten av 80-tallet så sendte NASA opp en satellitt som het COBE, som skulle studere denne strålingen i større detalj enn det var gjort før. Den skulle blant annet måle spektret til strålingen, altså hvor mye energi den bærer på forskjellige bølgelengder. Og hvis det var en sort legeme stråling, som Big Bang-modellen sier det skal være, så skulle det ha en helt bestemt form. Og her ser dere resultatene av målingene til COBE, sånn som de ble offentliggjort første gang i 1990. Når man presenterer måleresultater, så skal man alltid angi støyen i målingene, altså hvor stor usikkerheten er i målepunktene.
Men den kan dere ikke se I figuren her, og det en meget god grund til, nemlig at den teoretiske kurven, altså forutsigelsen fra Big Bang-modellen, som også tegnet inn her, den linja som, som trukket opp basert på teorien, tykkelsen på den dekker fullstendig usikkerhetsangivelsene I målepunktene. Så støyen I målingene dekket av tykkelsen til den teoretiske kurven. Så det en helt forbløffende samsvar mellom teori og observasjoner. Dette altså en forutsigelse av Big Bang-modellen, at en sånn stråling skal finnes med denne formen, og det stemmer perfekt med observasjonene. En annen ting som jeg nevnte at det må ha vært små ujevnheter I massefordelingen som ble laget tidlig I universets historie. Fordi hvis massefordelingen hadde vært helt fullstendig jevn, så ville den fortsatt å være det hele tiden, og vi ville aldri fått dannet noen strukturer. Vi ville aldri fått galakser, vi ville aldri fått planeter, vi ville aldri fått mennesker. Det må ha vært ørsmå variasjoner I massetettheten. Og fordi masse og lys påvirker hverandre, fordi lys også blir påvirket av tyngdefelter, så vil den elektromagnetiske strålingen I den kosmiske bakgrunnsstrålingen bli påvirket av disse ujevnhetene I massefordelingen. Så at man skulle forvente små variasjoner I temperaturen til den kosmiske bakgrunnsstrålingen fra punkt til punkt på himlen. Veldig små variasjoner, riktig nok. Men hvis det var nok ujevnheter I massefordelingen tidlig I universets historie til å lage det vi ser rundt oss, så skulle det være variasjoner I temperaturen til bakgrunnsstrålingen på noen hundretusendels grader. Og disse variasjonene lette man lenge etter. Vanskelig å se fordi de så små. Men Kolbe-satelliten greide å finne dem. Her ser dere noen mer oppdaterte målinger fra en annen NASA-satellitt som heter WMAP, som viser hvordan temperaturen til den kosmiske bakgrunnsstrålingen varierer fra punkt til punkt på himmelen. Sånn at det noen områder hvor den kaldere enn gjennomsnittet, som markert med blått, og noen områder hvor den varmere enn gjennomsnittet, som markert med rødt. Og vi ser altså at det variasjoner over hele himmelen. Men legg merke til at disse variasjoner vi snakker om her variasjoner på størrelsen noen hundretusendels kelvin. Så det en ganske fantastisk prestasjon å lage en satellitt som med instrumenter som I stand til å måle temperaturvariasjoner på noen hundretusendels grader. Og det som også fascinerende å tenke på at dette her altså det eldste bildet av universet som vi har og som vi kan ta. Dette her sånn universet så ut da det var 400.000 år gammelt. Så alt som vi ser videre med universet ligger på en måte inni dette bildet her. Dette begynnelsen på oss. Men igjen så dette her altså en bekreftelse på Big Bang-modellen. Og vi kan bruke dette bildet her, studere statistisk mønstre av temperaturvariasjoner som dere ser her, og finne ut mer om hvordan universet satt sammen. Så det vi har sett nå at Big Bang-modellen godt motivert I teorier, og at den støttes av flere observasjoner. Universets ekspansjon, at vi kan forutsi hvor mye som skal dannes av lette grunnstoffer, at de forutsigelsene stemmer med observasjoner,
at den forutsier eksistensen og egenskapene til den kosmiske bakgrunnsstrålingen, og at den også forutsier eksistensen av ujevnheter I massefordelingen, som store nok til å forklare at vi her. Så alt dette ting som viser at Big Bang-modellen må ha noe med virkeligheten å gjøre. Så har vi dette med mørk materie og mørk energi, som jeg skal si litt om til slutt. Personen dere ser I bildet her var personen som introduserte mørk materiebegrepet på 1930-tallet. Det den sveitsisk-amerikanske astronomen Fritz Zwicky, som ellers kjent og respektert blant astronomer for å ha introdusert begrepet en sverisk drittsekk, spherical bastard. Det en sverisk drittsekk en person som en drittsekk uansett hvordan du betrakter ham. Zwicky studerte mange ting. En ting han studerte var galaksehoper, svære samlinger av galakser. Og I en sånn hop så fant han noe merkelig, fordi han kunne måle hvor raskt galaksen I hopen beveget seg. Og da fant han ut at hvis de virkelig beveget seg så raskt som de så ut til, så skulle den hopen bare ha flydd fra hverandre. De hadde så høye hastigheter at tyngdefeltet I hopen, som han regnet ut basert på massen til galaksene som man så der, det tyngdefeltet ville ikke være sterkt nok til å holde galaksene på plass så fort som de beveget seg. Så han konkluderte med at det måtte finnes usynlig masse der som gjorde tyngdefeltet sterkt nok til at hopen holdt seg samlet. Senere så har vi fått andre indikasjoner på at det må finnes mer masse enn den vi kan se. Vi kan for eksempel studere spiralgalakser, se hvor fort stjernene I en sånn spiralgalakse beveger seg rundt kjernen I galaksen. Hvis all massen som finnes I galaksen den vi kan se, så skulle vi forvente at hastighetene til stjernene skulle avta når det går utover mot kanten av galaksen. Men I spiralgalakse etter spiralgalakse så det ikke det vi ser. Det vi ser tvert imot at hastighetene ser ut til å flate ut når vi går ut mot kanten av galaksen. Og igjen, det kan forklares ved at det må finnes noe mer masse der enn den vi kan se. Vi kan også måle hvor tunge galaksehoper ved å studere hvordan de bøyer av lys fra ting som ligger bak. Fordi lys blir avbøyd I tyngdefelter, sånn at en svær konsentrasjon av masse kan virke som en linse. Her ser dere en galaksehop I forgrunnen, og så ser dere noen blå bilder, eller noen blå streker langt rundt den hopen. Det ikke flere ulike objekter, det flere bilder av det samme objektet som ligger I bakgrunnen for hopen. Så lyset fra det blir bøyd av massen I hopen. Den effekten kan vi bruke til å for eksempel måle hvor mye masse som finnes I galaksehopen. Og igjen så finner vi at det mer masse I hopen enn den vi kan se. Det må finnes mørk materie. Så har vi også noe som heter mørk energi, men det vet vi hva I hvert fall det lett å finne på internett. Du kan bare google det, så finner du ut at mørk energi noe som du kan bruke for å få plantene dine til å vokse fortere. Og som det står på flaska, it stinks, but it rocks. Det ikke dessverre den type mørk energi som vi trenger I universet. Det vi har sett basert på flere ulike målinger at universet ser ut til å utvide seg raskere nå enn det gjorde før. Hvis du gjennomfører samme type målinger som Edwin Hubble gjorde, altså måler avstand og hastighet for galakser som ligger virkelig langt unna oss, så ser vi at de ligger
så langt de ligger längre unna oss än vi ville förvänta hvis universet utvidet sig sånn som Big Bang-modellen sier det skal gjøre og tyngdekraften oppfører sig helt normalt. Så hvis tyngdekraften oppfører sig normalt, får til bremser ned ting, så skulle vi forvente at universet ville utvide seg saktere etter hvert som tida gikk. Men disse målingene viser tvert imot at universet ser ut til å utvide seg fortere nå enn det gjorde før. Og det må vi forklare enten ved at tyngdekraften oppfører seg annerledes enn vi forventer på store skalaer, eller at det finnes noe mer i universet, et merkelig stoff som har frastøtende tyngdekraft, og et sånt stoff kaller vi mørk energi. Og det er som sagt flere ulike målinger som tyder på at mørk energi ikke bare finnes, men at det er i dag den dominerende komponenten i universet. Vi aner ikke hva den mørke energien er. Vi har ideer om det. På den mørke materien har vi mer peiling på hva det kan være. Vi har konkrete tanker om hva den mørke materien kan være. Men en ting som vi bør kanskje ha i mente, er den triste historien om planeten Vulkan, som aldri ble funnet. Den franske astronomen Le Verrier hadde en stor suksess i karrieren sin, nemlig å forutsi eksistensen av planeten Neptun. Basert på uregelmessigheter i banen til Uranus, så regnet han seg frem til at det måtte finnes en planet som lå utenfor Uranus, som forstyrret banen til Uranus. Ut fra beregningene så kunne han si noe om hvor den planeten burde finnes, og når man lette etter den så fant man den i 1846. Det ble altså Neptun. Da fikk Le Verrier blod på tann. Han gikk videre og så på bevegelsen til planeten Merkur. Merkur har også uregelmessigheter i banen sin, og da foreslo han at det måtte finnes en planet innenfor Merkur, som han kalte Vulkan. Til tross for iherdig leting så fant man den planeten aldri, og den utmerkede gode grunn at den ikke eksisterer. Men uregelmessighetene i banen til Merkur var jo der fremdeles. Forklaringen på de var ikke at det fantes en planet. Forklaringen var at Newtons gravitasjonsteori ikke var fullstendig riktig. Så da Einstein kom med den generelle relativitetsteorien sin, så var noe av det første han gjorde å anvende den på banen til planeten Merkur, og greide å forklare disse uregelmessighetene. Så på samme måte kan det tenkes at det er med mørk materie og mørk energi. Det kan tenkes at de er indikasjoner på at tyngdekraften ikke oppfører seg helt som vi hadde forventet når vi ser på virkelig store avstander. Men det er viktig å poengtere at i hvert fall spesielt når det gjelder mørk materie, så er det dens eksistens helt uavhengig av om Big Bang-modellen er riktig eller ikke. At den må finnes, det ser vi basert på observasjoner av galakser og galaksehoper. Det er ingenting i de målingene som avhenger av at Big Bang-modellen er riktig. Det er ingenting i målingene eller tolkningen av dem som forutsetter at Big Bang-modellen stemmer. Så uansett hva slags universmodell du ville holdt deg med, så ville mørk materie vært et problem. Så jeg håper at jeg har greid å overbevise dere om at Big Bang-modellen er en modell som har solid støtte i observasjoner, og at det er mye vi enda ikke forstår. Men vi i løpet av de siste 20 årene så har vi fått tilgang på observasjoner av en sånn mengde og en sånn kvalitet som vi aldri har hatt tilgang på før. Vi har oppklart mange mysterier i Big Bang-modellen som var der tidligere.
Og hvis den framgangen fortsetter, så har vi god grunn til å være optimistiske. Så da sier jeg takk. Tusen hjertelig takk til Øystein Hegarøy. Vi har kanskje tid til ett eller to fryktelig korte spørsmål, og hvis dere noen som har det, så vil dere gjerne få lov til å komme opp hit og stille dem. Og holde dere veldig kortfattet. Hvis det ikke noen som har spørsmål, så kan vi bare ta en liten kort pause til cirka 9:55. Strekke litt på beina. Så kommer vi tilbake til neste foredrag nå. Så hvis det ikke noen som har spørsmål, så sier vi bare at vi har en pause. Ja, det er et spørsmål. Ja, du sa at det var, fantes noen motforestillinger mot Big Bang-teorien. Er det noe sånn reelt kontrovers blant astrofysikere, eller er det bare folk som ikke har peiling som kommer med dem? Det finnes ikke noe reelt kontrovers blant folk som jobber innenfor feltet i dag, vil jeg si. Jeg nevnte jo så kort steady state-modellen, altså, som er en teori som forsøker å unngå at universet skal ha begynt å ekspandere noen gang. Bare sier at universet alltid har ekspandert og alltid har sett ut mer eller mindre som det gjør i dag. Den har fremdeles noen tilhengere, men de er også, hva skal vi si, de er bokstavlig talt i ferd med å dø ut. Altså det er ganske godt opp i året. De var der da steady state-modellen ble unnfanget. Og De har etter hvert for å for eksempel forklare den kosmiske bakgrunnsstrålingen måttet forandre på den opprinnelige steady state-modellen. Så jo flere forandringer de gjør, jo mer begynner den å ligne på Big Bang. Så kontroverset er nok først og fremst utenfor fagmiljøet i den grad det er noe kontrovers. Ja, jeg tror vi må sette en strek der, fordi vi må kjappe oss videre til neste taler snart. Men det er klart, det blir sikkert mulighet til å finne Øystein igjen i en pause og stille han noen spørsmål hvis dere vil. Så da tar vi en pause, så møtes vi om 9:55 cirka.